president. Kulturminnevernet kan ikke alene være en offentlig oppgave. Skal vi lykkes i arbeidet med å bevare de lange linjene i vår kollektive hukommelse og kulturelle forankring gjennom opplevelse av fortidens minnesmerker, må vernetanken springe ut av godt forankrede holdninger i befolkningen. Høyre ønsker derfor en positiv vernepolitikk som bygger opp under gleden knyttet til kulturminnene. Det å se de lange linjene i historien og ha en bedre mulighet for å sette eget liv inn i en historisk sammenheng. En politikk som bidrar til at eierne av kulturminner skal oppleve dette som en verdi, noe som gir status, og at innsatsen de gjør for å bidra til opprettholdelsen av vår kollektive hukommelse faktisk verdsettes. Det handler altså om en kulturminnepolitikk som ikke har sitt primære oppmerksomhet på pålegg, utgifter for de private og kontroll. Visst må vi ha mye av dette også, men viktigere er de virkemidlene som speiler samfunnets vilje til å bidra, og til de positive tingene som knyttes til kulturminnevernet. Høyre ønsker derfor å styrke den økonomiske deltagelsen gjennom Kulturminnefondet. Vedlikehold og restaurering koster, og offentlig bidrag er nødvendig for å løse de største oppgavene. Høyre er glad for at Norsk kulturarv omsider har kommet inn på Miljøverndepartementets støtteordninger. Vern gjennom bruk, som er Norsk kulturarvs inngang, er en nøkkel på hvordan vi gjør kulturminner til en ressurs, og ikke minst styrker formidlingen av kulturminnene ut til publikum, og dermed også legitimiteten for å satse de offentlige midlene. En av de største utfordringene vi har er de mange private fredede bygningene, ofte bygninger som brukes til boligformål, eller som deler av gårdstun. Her mener Høyre at de viktigste grepene vi kan gjøre er å lette eiernes mulighet for å vedlikeholde disse gjennom å innføre regnskapsligning som gjør at de kan trekke fra utgiftene på skatten. Et annet grep er også at vi mener at den type bygninger bør være unntatt for eiendomsskatt. Et siste felt jeg vil peke på, er nødvendigheten av å gjøre en bedre jobb i forhold til de lover og regler som gjelder når kulturminner oppdages på privat eiendom. Det skal ikke være slik at det å finne et kulturminne torpederer hver annen virksomhet, og at man blir sittende alene igjen med en betydelig kostnad til utgravninger eller til lignende virksomhet. Takk.